Grilling og steking av grønnsaker, det jo veldig vanlig. Det noe vi bruker i bransjen vår hele veien. Grilling jo kanskje mest forbeholdt opp mot sommerstid, fordi det da folk har mest assosiasjoner til det. Men det kan også klart gjøres hele året dersom man har en grillpanne, slik som vi har her i dag. Squash en glimrende grønnsak å grille. Man kan grille mye annet, men squash og sopp og bløte grønnsaker fantastisk å grille, og de krever ikke noe forbehandling i form av blansjering eller lignende. De må gjerne renses eller vaskes litt hvis det skitt på dem, men ellers så kan de brukes rett fra rå tilstand. Det vi gjør når vi griller squash, da tar vi rett og slett og kutter de i skiver, sånn som vi har gjort her. Smører de inn med bittelitt grann nøytral olje. Da det vel solsikkeolje vi har finnet fram i dag. Så vi bare vender litt inn på begge sidene. Smaker det til med salt og pepper, eller har salt og pepper på de, for vi skal ikke smake på de helt ennå. Og så griller vi de i panna. Grunnen til at vi har olje på de først, det rett og slett for at den ikke skal sette seg fast i panna. For det gjør den hvis vi ikke har på olje. Skulle man brukt andre grønnsaker som gulrot eller blomkål eller sånne ting, så går det helt fint. Men da det viktig at man blansjerer det først, hvis ikke så blir det brent før det blir ferdig varmebehandlet. Mens jeg setter resten av de her på der, så skal vi samtidig vise steking. Eller sortering, som det heter. Sortering, det jo rett og slett å steke de kjapt i panna. Da skal de stekes nok til at de får farge, men likevel så skal de ha konsistens. Det som viktig da, vi trenger høy varme, og vi trenger olje. Dette skal ikke stekes i smør før eventuelt ha litt smør i et på slutten, men det valgfritt. Sørg for at vi har en god varm panne. Putter vi den tilbake her. Det viktig at han godt varm. Han skal ikke være 400 grader, men det viktig at han varm. Og squash en bløt grønnsak, så den trenger ikke veldig lang tid. Så lenge den blir varm på utsiden, så blir den også veldig fort varm inni, fordi den veldig bløt i midten. Det man også kan gjøre, sånn som vi har gjort her, når vi skal sortere det, så har jeg tatt vekk den aller innerste kjernen, for den har en tendens til å falle fra hverandre og slippe veldig mye væske. Så den har jeg tatt vekk. Sånn, nå begynner den allerede å få farge. Salter vi. Pepper vi. Så har vi en liten klikk med smør. Og så fort går det å sortere squash. Da ser vi den grillet av squashen her også begynner å bli veldig fin. Og den kjenner man også ganske fort på når det ferdig. Da kjenner vi at den begynner å bli litt bløt i kantene. Så da kan man egentlig, den har fått fine grillmønster på baksiden nå. Så da kan man bare servere det slik som det her. Her kan det også være veldig godt tilbedringstips i etterkant når man ferdig. Vende det gjerne inn i litt olivenolje og eventuelt litt balsamico eddik eller noe annet type smak for å få en god grillopplevelse på det.